President, Finanstilsynet har 14. desember fastsatt minstekrav til ansvarlig kapital og konvertibel gjeld for banker. Finanstilsynet varsler at flere banker vil få fastsatt krav i løpet av året. Er det foretatt en analyse av distriktspolitiske konsekvenser av Finanstilsynets endring i kapitalkrav og konvertibel gjeld, og eventuelt hvilke konsekvenser vil denne endringen ha for boligbygging i distriktene? Statsråd Hofstad Helleland. Takk, president, og takk for spørsmålet. Det kan se ut som representanten har kommet til å forveksle to ulike saker som begge kommer fra Finanstilsynet i desember, så jeg vil derfor redegjøre for begge to. Den første saken omhandler fastsettelse av minstekrav fra Finanstilsynet den 14. desember og krav til ansvarlig kapital og konvertibel gjeld for 6 banker. Dette er en oppfølging av Stortingets lovvedtak i mars 2018 om nytt regelverk om krisehåndtering av banker som trådte i kraft 1. januar 2019. Regelverket innebærer blant annet at den enkelte bank skal ha en plan for hvordan bankenes finansielle stilling kan gjenopprettes dersom den skulle bli svekket. Videre skal Finanstilsynet ha krisetiltaksplaner for hver bank for bruk i mer alvorlige kriser. Finanstilsynet skal etter regelverket fastsette et minstekrav til summen av bankens egenkapital og såkalt konvertibel gjeld, det vil si gjeld som rimelig raskt og enkelt kan konverteres til egenkapital. Alle banker som det er i allmennhetens interesse å få gjennom en krise, skal få et slikt krav av Finanstilsynet. Og i Norge har Finanstilsynet vurdert at de fleste banker er viktige for norsk økonomi og de lokale markedene bankene betjener. Tilsynet tar derfor sikte på å fastsette slike krav for de fleste norske banker. Representanten spør også om konsekvenser for boligbygging i distriktene. Og da antar jeg at representanten tenker på Finanstilsynets rundskriv om såkalte høyrisikolån som kom i desember, som omhandler fortolkning av EU-regelverket. Det er en litt annen sak, og mulige konsekvenser for boligbyggingen har vært et sentralt tema i den offentlige debatten om dette rundskrivet, president. Finansministeren har nylig svart på 2 skriftlige spørsmål til Stortinget om saken nummer 813 og nummer 901. Finansministeren redegjør derfor at han har bedt Finanstilsynet om å gjennomgå finansnæringens kommentarer til dette rundskrivet, om nødvendig også innhente ytterligere informasjon fra og holde kontakt med næringene og se på muligheten for å nyansere anvendelsen av de aktuelle reglene. Et velfungerende boligmarked og tilrettelegging for boligbygging i distrikts-Norge, det står høyt på min agenda. Boligbygging i distriktene er viktig for å gi befolkningen egnede boliger gjennom hele livet og få tilrettelegg for tilflytting av arbeidskraft som trengs både i privat og offentlig sektor. Jeg oppfatter at rammebetingelsene for bankene legger godt til rette for boligbygging i distriktene. Jeg vil derfor ha en tett dialog videre med finansministeren, slik at tolkningen av det aktuelle regelverket som representanten tar opp, ikke gir unødvendige innstramminger for bankene. Gåsemyr Staalesen. Ja, endringene får store konsekvenser for boligbygging, arbeidsplasser og samfunnsbygginga. Og vi er alvorlig bekymret, sier lokalbanken, boligbyggelaget og de lokale politikerne i kor i en lokalavis i Nordland. Vi kan låne ut mindre, noen lån kan bli dyrere, og vi får ikke konkurrere på like vilkår. Og det vil være kunder som havner lenge bak i køa for å få lån, sier de videre til avisa. Vi kan i verste fall måtte skrinlegge prosjekter fordi det ikke lar seg gjennomføre, sier direktøren i Ofoten og Midt-Troms boligbyggelag, og de er også bekymret for arbeidsplassen og befolkningsutviklingen. Så med det du sier, så er ikke dere like skråsikre som lederen i Finanstilsynet, da, som sier at det ikke er rom for tolkninger eller endringer. For sånn som jeg hører statsråden, så er dere åpne for å sikre endringer, slik at det ikke rammer uforholdsmessig små og mellomstore sparebanker. Statsråd Hofstad Helleland. President, som distriktsminister så er jeg veldig glad for at regjeringen, da ved finansministeren, raskt var på banen og allerede etter en uke ba tilsynet om å gå en ny runde, særlig å besvare kommentarer fra næringen, sparebankene, Finans Norge, i den grad det er nødvendig også og hensiktsmessig å innhente annen informasjon.
Jeg ser også at finansministeren har svart Stortinget at han legger til grunn at Finanstilsynet nå gjennomgår næringens kommentarer til rundskrivet, og at de ser på mulighetene for å nyansere anvendelsen av regelverket. Og jeg er kjent med nå, president, at det er en dialog mellom Finanstilsynet og banknæringen i tråd med oppfordringer fra regjeringen, og håper at denne saken finner en løsning som ikke i vesentlig grad svekker bankens mulighet til å finansiere boligprosjekter i hele landet, og ikke minst i distriktene. Gåsby Størrelsen. Ja, hver gang boligbyggelaget i Ofoten og Midt-Troms eller andre utbyggere går i gang med et boligprosjekt som skal videreselges til andre, som for eksempel en boligbok, så blir det nå omtalt som spekulativ finansiering av fast eiendom. Og sånn som det er nå, så skal den ha en risikovekt på 150%. Og vanligvis så selger jo boligutviklere unna et visst antall leiligheter i et boligprosjekt før de går i gang med lånefinansiering av byggingen. Og det kan jo ofte være rundt 60% av leilighetene. Og så er det sånn at de resterende 40%, de selges jo da mens det bygges, eller legges ut for salg når boligprosjektet er ferdig. Men nå holder jo ikke det lenger for Finanstilsynet, og ikke engang 100% salg er godt nok. Og det nye kravet er at prosjektene må være ferdig bygget og ha ferdigattest for høyrisikostempelet om formuleringen om spekulativ finansiering fjernes. Og hva tenker statsråden om ulikheten for de utbyggerne som nå må selge 60% av leilighetene før oppstart, og de som nå må selge 100%? Ja, president, det er jo ofte praksis for boligbyggelagene i dag at 60% av boligene er solgt før spaden stikkes i jorda. Og som sagt, president, så er jeg glad for at finansministeren så raskt var på banen og ønsket tilsynet å ta en ny gjennomgang, og at det nå er en dialog mellom tilsynet og banknæringen i tråd med den oppfordringen er veldig glad for. Og så er det jo sånn at i Norge så har jo vi et godt regelverk fra før, så i den grad det er mulig å finne en løsning som ikke i vesentlig grad skal svekke bankenes mulighet da, til å finansiere boligprosjekter i distriktene, så vil vi være veldig glad for det.